Endringen med Jan Hugo den skjedde jo fra 2:30 til 3, hvor de reglene og rutinene som han hadde ble borte. Det ble ganske vanskelig for han å håndtere der og da, men han gjorde seg noen erfaringer og forstod at han trengte veiledning og råd i etterkant. Og han har jo selv da laget sin egen struktur, mye ut fra de avtalene han hadde tidligere, men med en mye større frihet og selvbestemmelse oppi dette her. Hvordan kom dere dit at dere begynte å tenke at det her må vi jo tenke på en annen måte om? Det var nok i forbindelse med at Magnus kom inn i bildet med fagteamet, og så fikk vi ny leder som satte spørsmålstegn med praksisen. Charlotte var veldig tydelig på at her må vi gjøre en endring. Jeg kom jo inn som leder for 2 år siden, og jeg ser en stor endring i dag. Han kvia seg veldig for å gå til leders kontor. I dag så er kontoret oppe, han banker på en helt hyggelig måte, spør om han kan sette seg ned. Vi har en hyggelig samtale. Han tar kontakt med de andre som bor der på en hyggelig måte. Opplever at han er en helt annen glød over seg i dag enn det han hadde for 2 år siden. Charlotte har jo vært helt avgjørende for at det endringsarbeidet har gått så bra som det har. For det er jo ikke bare det at hun har tatt imot Jan Hugo i samtalene, men også har hun hatt åpen dør til oss også. Så alle de spørsmålene jeg har hatt opp gjennom dette arbeidet, har jo jeg kommet til Charlotte og fått gode svar og refleksjoner på, og også tydelige svar når det har vært behov for det. Tilgjengelige ledere er helt avgjørende for å kunne ha et endringsarbeid, og at folk skal føle seg trygge, både de som bor der og vi som jobber der. Sånn. Hva er planen din nå, Jan Hugo? Vi skulle ha møte på Feddersen. Ja, men du, Hva for noe? skal du ta deg en dusj først? Jeg tar dusjen etterpå. Jeg tror det er lurt å dusje nå, for du er passe svett etter å ha gått. Jeg tar en Så hvis du dusjer nå, så tar vi og prater litt, og så kommer du ut etterpå. Ja. Det Det hadde det vært kan vi veldig godt. fint. kan vi godt. Så bra! Vi har laget et lite team rundt Jan Hugo, som vi nå har fått flere folk inn i, etter hvert som vi ser at ting går ganske bra. Og det er rett og slett for å klare å nå ut til alle de som er der, både med å gi veiledning, men også få støtte når ting blir vanskelig. Mye enklere å veilede et lite team enn en hel personalgruppe av gangen. Ja. Vi har satt i gang ganske mange prosesser samtidig, uten at vi nødvendigvis har vært veldig opptatt av å måle hvert enkelt tiltak, og hvor målsettingen har vært at alt skal gi bedre livskvalitet for Jan Hugo. Og så er det klart at vi har hentet inspirasjon fra både spill og aktiv støtte, så det er mye ulike tilnærminger som ligger bak, uten at det nødvendigvis har vært liksom en primær tilnærming som har vært valgt, men vi har hentet litt der hvor vi tenker at det har passet best. Da. Nummer 1, erfaringsbasert kunnskap. Nummer 2, brukerens behov og problemstilling. Og nummer 3, at vi henter kunnskap fra forskning, altså utenfor oss selv, statlige føringer, mener jeg er viktig for å kunne gi gode tjenester til mennesker med utviklingshemming og eller autisme. Vi har jo brukt Magnus i fagteam i stor grad inn for å løfte problemstillinger som vi ser rører seg i miljøet. Magnus har valgt problemstillinger som ikke nødvendigvis omhandler de som bor på Karrisletta, men som omhandler prinsippene i det vi trenger å jobbe med. Og det gjør at personalgruppa reflekterer på en annen måte. Har dere arbeidet med å kartlegge det som oppfattes som utfordrende atferd? Det er klart at i den saken her så har det ikke vært så veldig mye sånn alvorlig utfordrende atferd. Så vi har egentlig ikke hatt veldig stort fokus på den utfordrende atferden som har vært. Vi har heller hatt et litt sånn bredere fokus på livskvalitet. Og ved at vi har fokusert på livskvalitet, så har vi nok sett enda mindre av den utfordrende atferden som har vært også, uten at vi har noen sånn kjempegode målinger på det. Men han uttrykker jo selv at han har det bedre. Vi har snakket med Jan Hugo både når ting har vært vanskelig, men også før det blir vanskelig. Det vil si at han gir jo ganske klart uttrykk for, i form av at han svetter, vandrer mye rundt, blir motorisk urolig, tar kontakt med personalet på en litt sånn ugrei måte, kan bli veldig kaotisk.
Og i det momentet der så prøver vi å fange den opp og hente den inn og høre litt om hva som ligger bak det han uttrykker, da. Ja. Har du planer i kveld da, Jan Hugo? Ja, gå tur som vanlig. Ja. Vet du hvor du skal hen da? Ja, det er en vanlig gestturen ved Histadveien og sånn. Ja. Når er du pleier å gå da? Før skienhetene 2050-tida. 2053? Ja. Ja. Sånn rundt her da. Rundt der. Ja, det er bra det. Men hvis en holder tak i det her med emosjonsregulering nå, da, så har dere gjort dere noe erfaring om at de prøver egentlig å se på følelseslivet, så dere bruker det som en del av kommunikasjonen. Men hvordan får dere til at det her teamet, da, som likevel sikkert er på kanskje 15-20 stykker, til å forstå det her i hvert fall sånn noenlunde likt, da? Ja, det er jo en utfordring, fordi vi er forskjellige som personer, og vi har med vår forskjellig fagkunnskap og erfaring. Men vi har jo brukt i stor grad teammøter og personalmøter til både etisk refleksjon, men også til å kunne snakke om de tingene som ikke vi helt har blitt enige om. Vi har også brukt en del individuell veiledning. Jeg har snakket en del med personalet, 1-til-1. Karen har veiledet og er i stor grad en veileder hver gang hun er på jobb. Og jeg ser at verdien av det er stor. Flere henger seg på og skjønner hva det her handler om. Dere er jo fort en 20 ansatte i den gruppa som jobber med en Johan Hugo. Men er det alle som snakker med han om ting han skal øve seg på, eller ønskene han har? I utgangspunktet så tar han kontakt med meg som tjenesteansvarlig og Ivar André som primærkontakt, når han har ønsker om andre ting han har lyst til å gjøre på egen hånd. Og da er det ofte vi som øvermenn i forkant, og det her handler nok mye for Johan Hugo om relasjoner og kjente folk, og at han har en tillit til oss. Men hvordan får det her andre ansattene greie på det her, da? Det er via samtaler med oss, og så har vi jo journalsystemet hvor vi dokumenterer de samtalene vi har hatt med Jan Hugo, hva han ønsker å gjøre, og hva vi har forsøkt å prøve. Og så har jo Charlotte et veiledningsansvar ute i personalgruppa, og tar masse veiledning, og så har vi også det. Karisletta er delt inn i 2 hus. Jan Hugo bor på det ene huset. Jeg har kontor i korridoren hvor Jan Hugo bor. Det kommer litt an på hvor jeg befinner meg, men jeg prøver å være i huset Jan Hugo bor, i hvert fall en gang i uka. Men du er leder, ser du. Hva er rollen din? Hvilken type leder er du da? Jeg er enhetsleder, så jeg har både økonomi og personal og fagansvar. Ja. Hvordan ville det vært, tror du, det er et hypotetisk spørsmål da, men hvis du hadde sittet 4 kilometer unna, og hatt kontor der? Det tror jeg ville gjort prosjektet ville hatt en dårligere kvalitet enn det har fått i dag. Fordi jeg har jo hatt mye tettere kontakt med folka mine, og kan se hva de står i. Og kan i tråd av det samsnakke med personalgruppa og Karen og Magnus om hva vi står i og hva vi trenger å ha fokus på. Det ville jeg ikke hatt hvis ikke jeg var tilgjengelig eller på tjenestested. Det handler jo mye om PAS og den retningen vi tar, at det skal være i bånd av de tjenestene vi gir. Og for at Jan Hugo skal kunne oppnå en god livskvalitet, så trenger han også selvbestemmelse og en frihetsfølelse. Så ser vi at Jan Hugo er i stand til å ta mye mer avgjørelser i eget liv enn det vi egentlig var kjent med eller klar over. Men han trenger fortsatt litt råd og veiledning på veien. Selvbestemmelse læres jo. Hvordan er det til en Jan Hugo? Selvbestemmelse er en ferdighet som han har lært seg over tid. Og den har lært seg gjennom egne erfaringer, både i boligen og utenfor, alene i samfunnet, på arbeidsplassen og gjennom samtaler med personalet. Det har skjedd en dreining i tjenesten de siste årene. Til det positive vil jeg si. Tradisjonelt sett så har vi jo vært mye mer rigide i tjenestetilbudet til mennesker med autisme.
Og vi kan nok ikke stå inne for alt vi gjorde før, men vi ser jo fremover og tenker at det var da, det var riktig tilnærming på det tidspunktet. Og så har vi en del kunnskap nå som tilsier at her må vi endre kurs. Det er veldig tydelig i tjenestetilbudet at han har selv vært involvert og ment noe om hvordan tjenestetilbudet skal være. Det handler nok ikke om at vi har gått ned på sånn veldig detaljerte tiltak og sagt at tiltaket må gjøres på akkurat denne måten, men vi har vært opptatt av å jobbe innenfor den samme ramma, sånn at det er absolutt rom for personlig preg i samhandlinga, men det skal bygge på de samme prinsippene og være de samme verdiene som ligger til grunn, da. Er sykefraværet deres lavere i dag enn hva det var for 2 år siden? Sykefraværet i dag er lavere enn det det var for 2 år siden. Jeg tror folk har det bedre på jobb når vi gjør et endringsarbeid hvor vi ser fungerer, og at Johan Hugo har det bedre. Så tror jeg det er større engasjement og større lyst til å gå på jobb. Sånn som vi snakker om det nå, tenker du at Johan Hugo utvikler seg på andre betingelser enn folk som ikke har en diagnose? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg tror Johan Hugo utvikler seg ganske likt som andre som ikke har en diagnose. Men han har jo begynt den læringsprosessen ganske sent i livet, tenker jeg. For hans kommunikasjon har jo vært basert på regler og rutiner. Han har fått veldig mye avslag opp gjennom året. Det har vært en tung kommunikasjon både for meg og Johan Hugo, tror jeg. I dag har vi jo mange gøye samtaler som er mindre alvorlige, og så kan vi ta de samtalene som er litt vonde og vanskelige, basert på at vi har mange gode opplevelser sammen.